Takk for det, god president. Det er viktig at denne enigheten er på plass. Det er viktig for vekst, det er viktig for verdiskaping, og så er det viktig for folks arbeidsplasser. At vanlige folk over hele landet skal kunne fortsette å gå på jobb. Fortsette å forsørge seg og sin familie. Fortsette å bidra til lokalsamfunnet. Fortsette å drive teknologiutvikling og innovasjon i det som er en av verdens mest høykompetente næringer. Det er riktig, president, som noen har vært inne på, at det skjer endringer i markedet som vi må være oppmerksomme på, og som selvfølgelig petroleumsnæring og leverandørindustri må være forberedt på. Men skal man klare å omstille seg, skal man klare å drive med innovasjon, da må man ha prosjekter. Leverandørindustrien må få bestillinger. Så har vi også med denne enigheten klare forventninger til at prosjekter blir realisert, og at man fortsetter den omstillingen på sokkelen som er begynt, slik at man når de utslippsambisjonene som næringen, industrien, sammen med fagbevegelsen har satt for sokkelen. Så hører jeg at vi, flertallspartiene nå, får kritikk fra for eksempel Sosialistisk Venstreparti. Og det synes jeg er pussig, fordi at SV pleier å kritisere høyresiden for å la arbeidsfolk i stikken. Det er en falsk kritikk, det stemmer ikke, men det er noe vi vanligvis hører fra de kantene. Men hvem er det som lar arbeidsfolk i stikken her? Hvem er det som ikke engang vil være med på å forhandle om en løsning som gjør at folk skal kunne fortsette å gå på jobben sin? Og det er Sosialistisk Venstreparti. Og så mener de at omstillingen bare skal skje av seg selv, uten at man har noen prosjekter å jobbe med. Det er ren fantasi. Så kan det virke som, på det vi hører fra av Arbeiderpartiet og Senterpartiet, at SV og at man i Finnmark skal feire fordi at man får i landføring. SV er jo mot Castberg, men får i landføring. Men jeg tror det er viktig at vi er ganske klare i den kommunikasjonen om at her er det forbehold som må tas, og at man ikke gjentar den feil man gjorde da champagnefesten ble avholdt, og det ikke kom noen landføring.